Desember er godt i gang, og nå skal alle sammen se Home Alone-filmene. Og derfor så tenker jeg sånn helt uskyldig at det har jo vært litt fett da, å være en innbrudstyv. Hello. YouTube forteller meg at det er 60% av dere som ikke abonnerer, så hvis du er kul, så tar du også abonnerer, og hvis du er enda kulere, så tar du også legger en stor tommel opp for å vinne meg. Så jeg vil ønske deg varmt hjertelig velkommen til The Crib, det her er da varehuset, det er da her da magien skjer. Her har vi da våres bil, våres drive-by-bil, hvor vi bare bang bang, boom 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 boom, og bare kjører rett av gårde. Vi kan selvfølgelig ta oss åpne bagasjerommet her nå, hvor vi kan ta og så sette inn alt fra høytalere til TV-er, til gallerier, til bilder og alt som egentlig, mer eller mindre. Og så har vi selvfølgelig innsiden. Siden her, vi kan teste for oss ting, vi har denne varelaget, vi kan øve på det å åpne låser, åpne saves, og så videre, og så videre. Og så kan vi også sikkert oppgradere biler, men det har jeg ikke låst opp ennå. Oppe her så har vi selvfølgelig også en liten computer, vi har en plass hvor vi kan sove, og så har vi en plass hvor vi kan øve på å hacke PC-er. Og computeren her har vi da masse forskjellige spennende ting også, som for eksempel Tools for Thieves, som vil si at her har vi masse ting som vi kan kjøpe, siden vi er da tyv. Jeg er da fattig som bare det, så vi må komme oss ut med en gang. Vi har da Black Bay, her kan vi ta også selge ting som vi kan ta og stjæl. Steal Your Forums, som er da, her får vi litt informasjon, som for eksempel som 104 til familien The Jones, så er det da en pricey gitar, altså det er da en dyr gitar som er der da. Og mitt kallende er da Thief 321, for det er så jævlig kreativ jeg. Mest kreative typen som finnes. Folk kan selvfølgelig også rent a thug, som er da meg, of course. Dere ser jo det, folkens. Jeg er en thug. Her har jeg kallet den thug322. Jeg tror ikke for at 321 var tatt. Så her er det alt fra da å ødelegge to av de folk som vi kan ta akseptere. Vi kan ta også stjæl et eller annet, et dekor. Vi kan ta stjæl et maleri. Stjæl enda maleri. Og så videre og så videre. Kan vi ta akseptere. Og så har vi house ripoff. Jeg har ikke kommet meg inn i nå. Men folkens, la oss ta, og så være profesjonelle, folkens. La oss ta, og så være innbrudstyva. Så vi har jo selvfølgelig en story her nå, og det er da å stjæle dokumentene fra huset 102, som er rett borte her. Jeg har vært en god del rundt i nabolaget her, og så det er seriøst, det er mye snåle folk her, ass. Det er mye snåle folk. Skal vi se noe, hva er egentlig klokka her nå? Jeg vet ikke hva klokka en gang hører, men skal vi se, de har ikke lukket vinduene. Kan ikke jeg bare ta litt sånn, helt uskyldig og bare, skal vi se, bare parker. Ai, johoho, de ringer politiet med en gang, de ringer politiet med en gang, ok, damn, de ringer politiet med en eneste gang, nei, det er ikke, fy flate. Ah, shit, nå kjenner masse, nå kjenner politiet, ass, ah, legit, ok, vi hopper da bil her, ok, følger meg nå, sånn, og så må vi rett opp her nå, rett opp her, kom igjen nå, hjem oss. Hvem er det som kunne skjedd oss da? Nei, han kommer, garantert, han kommer. Hva, det eneste jeg gjorde? Altså, kødde med trynet mitt? Altså, seriøst, røsk meg i rastfaldene, så kødde jeg du, eller? Her skulle jeg bare, jeg hadde kjørt feil, og så bare rygget opp i en gårdsplass, og så plutselig ringer jeg en politi og hele pakka. Mistenksomt med det her, he? Ingenting mistenksomt med det her. En ting som jeg tapper for, at det skjer faktisk ingen folk her akkurat nå. Og det er ganske greit. Jeg vet ikke om de er her heller. Skal vi se. Der er ene damer. Nice. Fett. Ok, så hvis du ser øverste høyre her nå, så ser dere rutiner. Som vil si da at når de er hjem, og når de er ut som nå, går det veldig snart til blått. Nå har det gått blått til ene person. Det er da mannen i huset. Skal vi se, jeg kan ikke åpne den. Alright. Men det som er greia her nå, at jeg må jo egentlig ta og så komme meg inn her. Glasskniv, det har jeg jo overhovedet ikke. Skal vi se, kan jeg komme meg inn? Ja, det er alle sammen låst, liksom. Hvis jeg prøver å åpne den her, da. Skal vi se nå. Gjør litt sånn amazing tools, da. Nei, du må hit. Kom igjen, da. Ikke vær så vanskelig. Sånn. Alright. Nei, nå kjenner jeg folk her. Åh. Hører du meg? Nå stikker jeg. Nå beiler jeg. Nei, men nå tar jeg nå alle gardinene. Da kommer ikke jeg meg inn. Jeg kommer ikke meg inn hvis du tar ned gardinene. Frøken. Frøken har ei pus. Din luremus. Banna bestemorsjonmus, ass. Jeg kommer ikke meg inn her, vet du. Ok, så her er vi et rekkehus på 3 stykker. Skal vi se. Det er exit blocked. Ja, sorry. Sånn, ok. Følg med her nå. Vi kommer oss inn her. Her har vi litt mer avansert lås, som vi bare tar og åpner. Og den siste en. Skal ned. Smekke ned. Kom igjen da. Smekke ned. Der da. Sweet. Fantastisk. Så åpner den. Sakte, men sikkert. Er det folk her? Nope. Ingen folk her. Shit, nå kommer jeg i køden her også. Aha. Der står hun, ja.
Hallå frøken. Står vel ingen her? Nei, good shit. Her har vi åpent vindu, vet du. Her er åpent vindu, her kan vi gå inn. Her kan vi gå inn, vet du. Oi, hva er det for noe? Headset? Nice. 90 kroner. Cash money flow. Her har vi harddisk. Ja. Nice. Heard by tenant. Oh, shit, seriøst. For real, liksom? Noen som gjør noe med det? Skal du gjøre noe med det? Nei, du gjør ikke noe med det. Skal du gjøre noe med det? Skal jeg like gjøre noe med det. Veldig bra, veldig bra. Men problemet her er at de er med hjem alle sammen. Skal vi se her nå. Herregud, han er med. Fy flate, det var nærme. Skal vi se. Hva er det for noe? Er det noe jeg kan ta her? Kan jeg stjele dere? Nei, bør ikke vi ta. Ingenting. Gi meg litt peng. Gi meg peng. Her har jeg fått en TV og en, ok, en telefon. Nice. Det er tre golden goblet. Jeg vet ikke, ja. Gidde ikke. Hva er det for noe? Nice. Theotropy, vil ikke, ja. Jeg tar med den golden greien, ass. Ta med den. Og så tar jeg med TV-en. TV-en er min. TV-en er min! Ikke her, vet du. Nå går det på skinnet her. Nå går det på skinnet. Skal vi se. There we go. Og så lukker jeg en døra. Jeg tror jeg skulle gå ned. Men får jeg til å åpne den her? Ja, den får jeg til å åpne. Ok, nice. Ok, skal vi se her nå. Klarer vi å åpne den her? Det må jo være noe skikkelig bra safe her, da. Kom igjen. Der, vet du. Nice. 73. 62. Nei, nå mister han igjen. Jeg mister han. 30. Jeg har noe inn på noe. Nei, begynner å bli sikker. Det er jo dønt noe mye å sikker her. 45. Nydelig, 45. Ok, åpne den. Eyyy, her har vi cash, vet du. Her har vi cash. Åh, nå ble jeg rik. Nå ble jeg rik her. Fett, ass. Easy. Easy freaking money. 13 er veldig å ha med. Kan jeg ta med noe annet, egentlig? Nei, ok. Ok, okay, men nå i stedet fall, da får vi åpne oss safe-en. Vi tar med oss, TV-en her nå. For å komme oss til bilen. Åpne bakdøra her nå, sett inn TV-en, nice. Og så kjører vi i går, ja. Nå har vi en god del stash da, som vi kan ta oss selv, og forhåpentligvis så har vi roa til å kjøpe... noen glasskniv her nå, det håper jeg virkelig, for da kan vi ta oss og komme oss inn i dette huset her. Så da, folkens, da har tiden ankommet. Nå skal vi ta oss og bryte oss inn i dette huset her nå, og jeg har fått en god del flere tips på hva som egentlig skjer her nå. Det er selvfølgelig at det er enkelt å komme seg over gjerdet her. Og så har jeg også fått et tips at en av dem her har et våpen. Så det er det også en vase som koster ganske mye. Men skal vi se her nå? Skal vi se om jeg først og fremst er hjemme her nå? For det vet jeg ikke. Heard by tenant. Altså, det er noen som har hørt meg. Den er grei. Altså, jeg skjer jo ikke inn. Det er det som prøver meg. Jeg skjer jo ikke inn. De hører meg. Den er grei. Ok. Ok. De skjer ikke inn, og jeg skjer ikke ut. Og så blir jeg trives detektet. Alright. Nei, jeg bare har den her, Jeg bare har bilen her, og så bare sikker denne her litt... uskyldig som jeg er. Bare går her helt vanlig. Detected, klokka er et eller annet på morgenen, klokka 7 på morgenen. Lalalala, hei. Ja, ja. God igjen. God morgen. Skal vi se om jeg kanskje kan ta oss og åpne. Skal vi se om jeg har mulighet til å komme inn her. Key to the front is in the garage. Jaha, den forstår jeg, men jeg kommer meg inn her da. Ring på døra, stikk av. Ring på, stikk av! Skal jeg ta ring på Sikav? Ok, folkens, vi ringer på Sikav. Ok, spring av, spring av, spring av, spring av, spring av, spring av, spring av. Gjem oss. Gjem oss. Ja, han har våpen nå, vet du. Han har Batman våpen nå. Nei, det står han Batman våpen. Han kommer ut med den jævla taser. Tullingen der her. Tullingen der. Altså, hvor er det safest som har egentlig kommet igjen? Det er jo ikke her, da. Altså, vi skal jo bare en plass. Og dem er på kjøkkenet. Kitchen, alright. Prøv å komme oss inn her, da. Kan du gjøre her ennå? Er det sånn jeg gjør, liksom? Ok, det var sikkert sånn jeg gjorde det. Vi setter seg der. Alright. Sakte men sikkert, ta med oss sånn her. Og vi skal inn her, ja. Ok, vi skyndte oss. Kom igjen nå.
Kom igjen nå, siste her nå, siste her nå. Hei, vi klarte det. Nydelig. Ok, sakte men sikkert. Ta med oss den, dokumentene. Ta med oss vasen. Fint. Er det noe annet vi kan få oss med her? Den er fortsatt her, ok. Åpne den, sakte men sikkert. Ingenting spennende her. Jo, headset. Nice. Veldig bra, veldig, veldig bra. Aha. Åh, bracelet, kødde du. Den der er veldig mye, ass. Den der er seriøst veldig mye. Veldig, veldig bra. Ja, den har jeg fått super også. Ellers... Ikke så veldig mye spennende her. Åh, vet du hva? Jeg beler. Dette var skummelt, ass. Dette var legit skummelt. Men jeg må jo klare å komme meg inn i garasjen først, i hvert fall, da. Skal vi se, den døra er jo ikke åpen igjen. Ok, skal vi se, jeg prøver å komme oss inn her. Let's freaking go. Enkelt. Så nøkkelen tydeligvis her. Ok, den er veldig grei. For da kan jeg komme inn her, sant, når de ikke er her. Og undersøke huset litt enn bedre. Men hva slags tidspunkt de er her og ikke er, er det det som er greia da? Kan jeg åpne den her og bare stikke her, liksom? Gjør sånn. Og... Nei, men reagerer ikke heller, vet du. Nei, men reagerer ikke heller, vet du. Jeg finner jo ganske mye artige ting her, da. Åh, nå stikker vi av. Nå stikker vi av. What? Hæ? Hvordan? Jeg må så raskt akkurat politiet, liksom. Kjør nå. Ok, vi har ingenting å miste. Vi kjører her. Vi kjører grusvei her. Vi kjører ukjent vei. Drit i veien. I høyre, kom igjen nå. I femte gir her nå, og så tar vi sladde. Woop! Kunne jeg egentlig ta en liten drive-by egentlig også, men det går fint. Yes, stikk bare av, og så kommer vi oss videre hjem til pawn shop. Nydelig. Ja, men da klarte vi egentlig oppdraget da. Det var jo fantastisk. Summary. Stealth enesternes, selvfølgelig. Altså, det forstår jeg veldig godt at det er sånn jeg blir detektet. Men nice, jeg blir gjort level opp også. 9 millioner for den der, oh my god. 1500 millioner for den der, veldig mye. Headphone 86, den er bra. Åh, nei, kødde. Seriøst, jeg har ting som er verdt mye her, ass. Jeg har seriøst ting som er verdt mye her, og det er så jævlig fett. Så etter å ha blitt tatt av politiet en god gang, havna i fengsel. Så klarte vi omsidig til slutt å gjøre oppdraget. Vi klarte å fullføre alt sammen. Kjempeartig, kjempekult. Det er et ganske sånn morsomt kunnet egentlig å spille. Det er akkurat sånn superbra spill egentlig. Ganske sånn crappy egentlig. Men altså, morsomt er det så absolutt. Så jeg vil si tusen takk for å stå på videoen her. Hvis du likte den, så skal jeg legge en stor tommel opp på den. Ta gjerne og kommentere på videoen hva du synes. Ønsker du en episode til. Og abonner på kanalen min med en eneste gang. Følg meg også på Instagram og Snapchat. Snakkes vi bare snart igjen med en ny video. Ha det fint da. Ha det godt.